Tirsdag viser vi en ny episode i actionserien Mistenkt for mord. Her møter vi fire politietterforskere som jobber i drapsavsnittet i en amerikansk storby. Mistenkt for mord, tirsdag, her på TV Norge. Chris Christoffersen er politimann i Chicago. En dag blir hans datter sporløst borte. En intens jakt på liv og død settes i gang. Actionfilmen Intriger og mord ser du tirsdag her på TV Norge. Ja, det var alt vi hadde på programmet denne mandagskvelden. Men før vi takker for oss, så tar vi oss tid til å se litt på tirsdagens programmenu. Da starter vi klokka 16.05 med den amerikanske dramaserien Et liv å leve, for vi får Ginos mattips klokka 16.55. Da følger to episoder av Glamour henholdsvis klokka 17.10 og 17.40, før Oprah Winfrey Show er på lufta igjen klokka 18.10. Klokka 19.00 får vi Santa Barbara, etterfulgt av den amerikanske komiserien Balky og Larry, klokka 19.30. Aktuell 20 følger deretter, presis klokka 20.00, og væroversikten får vi klokka 20.15. Da blir det amerikansk realitetsserie med 911 øyeblikkelig hjelp klokka 20.20, før vi får mistenkt for mord klokka 21.10. Og klokka 22.05 følger den amerikanske actionfilmen Intriger og mord fra 1990. Den blir kun avbrutt av aktuell 23, presis klokka 23.00, og været klokka 23.10. Klokka 23.15 fortsetter filmen igjen, før vi får Shannons spill presis ved midnatt. Og 50 minutter over midnatt får vi kveldens V5-løp fra Øvrevoll i programmet Øvrevoll Galopp. Alt dette i morgen også. Inntil videre så får dere ha en riktig god natt, og på gjensyn i morgen.